Da har jeg kommet meg inn på Østrømsetrene på en helt vanlig mandag, 9. mai. Og tanken var å sykle litt her inne, men det er mye snø i løypa, så jeg kommer nok til å bare snu og sykle ned til bilen. Altså parkert ned med karavan. Akkurat her i løypa er det ikke noe snø, men det er flekker. Her oppe med raft, og her er selve Østrømsetrene. Og her er sykkelen som jeg skal tråkke nedover på nå da, fulldemper. Så skal jeg filme med kamera på magen, skal vi se hvor det går. Jeg møtte tre turgåere, det var stort sett det hele. Så voldsomt mye folk er ikke det. Det er mildt, 14-15 plussgrader, det er imponerende. Vi får se hvordan det går. Alle ting så har jeg lagt igjen sykkelhjelmen da hjemme, men han er ikke råløs. Så bak i bilen lå surfestyret, så har jeg tatt på meg windsurfinghjelmen. Ikke en kjeft som kan se forskjell. Så nå er det windsurfinghjelmen jeg skal sykle og gå med. Sett litt ned. Vi har kommet ned til
Her smører stov og fremmer det gisslag. Jeg blir sliten av å sitte nede der også. Ja. Det siste strekket. Her kan det selvfølgelig komme folk. Det er en roe reka, jeg tar det helt med ro. Det tar ikke mange minutter å sykle ned igjen. Det er klart at det er stort sett oppover, oppover og nedover, nedover. Som sagt, dette tok ikke så veldig mange minutter. Det er bra trøkk nedover her også, og delvis en del groper og litt større steiner som gjør at man må følge med. Sykkelen fungerer greit. Kanskje noe må få gjort på den demperen der, men alt i alt kjekk tur, veldig bra. Selv med surfjell, kun Bjørn som får til det.